Hei, nå står jeg utenfor Trefoldighetskirken i Oslo. En helt enestående kirkebygning fra 1800-tallet. Trefoldighetskirken er en sentralkirke. Det er en åttekant med en flott majestetisk sitronpressekuppel på toppen. Men hva er det som er så spesielt med akkurat Trefoldighetskirken? Det skal vi se på litt etterpå når vi går inn. Jeg står nå i Trefoldighetskirken, som er en av de mest eiendommelige og interessante kirkebyggene i Norge. Trefoldighetskirken den ble bygd i 1850-årene, og det var da som resultat av Norges første arkitektkonkurranse. Vinneren av konkurransen det var den berømte tyske arkitekten Alexis de Chateauneuf fra Hamburg. Og med seg til Kristiania så fikk Chateauneuf den unge assistenten Wilhelm von Hanno. Og etter kort tid så overtok von Hanno hele oppdraget med å bygge kirken fordi Chateauneuf ble syk. Du har kanskje ikke tenkt over det, men så godt som alle kirker fra 1800-tallet i Norge er formet som avlange rektangler. Og dette var en form som hadde sine røtter i middelalderens kirkearkitektur. Men enkelte protestantiske arkitekter på 1800-tallet var kritiske til den måten å utforme en kirke på, deriblant Chateauneuf, som hadde tro på en sentralisert form som tok hensyn til den protestantiske gudstjenesten, som var mer samlet rundt prekestolen og forkynnelsen av Guds ord. Det er en slik intim religiøsitet som Trefoldighetskirken er ment å legge til rette for. En annen heldig konsekvens av den sentraliserte formen er den imponerende sitronpressekuppelen som reiser seg over kirkerommet. Som dere ser er kuppelen elegant med sitt høyreiste ribbehvelv. Det er åpenbart inspirert av gotisk arkitektur. Men historien om kuppelen er ikke bare en solskinnshistorie. For da kuppelen sto ferdig og man fjernet forskalingen, så oppdaget man sprekkdannelser i konstruksjonen. Dette endte med at man måtte demontere kuppelen og reise den på nytt. Men som en forsikring for mulige fremtidige komplikasjoner, fikk von Hanno i orden en litt spesiell plan. For det mulige tilfellet at man en gang i tiden måtte finne det nødvendig at styrke pilarene ved drivanker, har man allerede nå anbrakt en åpning for samme. Der ser vi altså plaketten med oppskriften, og over der så ser vi åpningen hvor man kunne sette inn disse stagene. Der ser vi hullet på motstående side, og slike hull er det da mellom alle pilarene bortover. Bli med, så skal vi gå opp på en liten eksklusiv ekskursjon opp i kuppelen. Det er litt sånn Bjørgvin. Når var det skipet kom til Bjørgvin? Det er så skikkelig sånn middelalderfølelse inni her. Så fint. Det er så mye større enn man skulle tro det rommet her. Helt utrolig. Du skulle ikke tro at det rommet her var så stort, altså. Når man ser kirken fra utsiden. Da er jeg inne i kuppelen i Trefoldighetskirken, og skal jeg forsøke å se ned inn i kirkerommet gjennom et lite hull som er på toppen av kuppelen. Her er det en hemmelig luke. Oi, oi, oi. Der ser man ned i kirkerommet. Helt utrolig. Nå går jeg opp trappene til langs det på innsiden av det ytre skallet på kuppelen. Se her. Et helt utrolig rom. Wow. Nå har jeg faktisk kommet meg ut i lanternen på toppen av kuppelen på Trefoldighetskirken. Dette her er altså helt
utrolig.